Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Pizza. Skru eller faste knotter? Faste knotter. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Nei, det, jeg ung, så jeg tenker å utdanne meg innenfor, innenfor noe sport. Kanskje fysioterapeut eller noe som gir meg noe glede. Da. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Messi. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk fotball. Skru eller faste knotter? Skru. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Strandferie. Og hva ser du for deg I livet etter fotballen? Kanskje studere, gå på skole. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Messi. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Pizza. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk fotball. Skru eller faste knotter? Skru. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Byferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Være sportskommentator. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Mamma sin hjemmelaga pizza. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Skru. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Kaffe. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Nei, det har vært... Det har vært veldig kult å blitt sportslig leder I Rosenborg, da. Så kanskje det. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Messi. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Taco pizza. Engelsk eller spansk fotball? Spansk. Skru eller faste knotter? Skru. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Kaffe, te. Byferie eller strandferie? En god blanding fin. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Ligge på stranda I Kuba med en paraplydrink, har du ikke feil. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeinet? Venstre. Taco eller pizza? Pizza. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Skru. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Den vanskelig. Strand. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Rutinert selger. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Buff. Det må være Ronaldo. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk selvfølgelig. Skru eller faste knotter? Faste knotter. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Ja, kaffe. Byferie eller strandferie? Byferie. Og hva ser du for deg I livet etter fotballen? Familie og, ja, og jobb. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Messi. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Faste. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Kaffe. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen?
ha en fin utdanning og jobb og stifte en familie. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Messi. Høyre eller venstre beina? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Det skru. Playstation eller Xbox? Playstation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Byferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Ferdig med ingeniørutdanningen og så ja, jobbe med det. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Jeg tar ikke stilling til det. Høyre eller venstre beina? Høyre. Taco eller pizza? Pizza. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Faste. Playstation eller Xbox? Playstation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Fotballmanager. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Messi. Høyre eller venstrebeine? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Faste. Playstation eller Xbox? Playstation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Jeg blir kanskje ta over for Roar Stokke og Øyvind Asaker, da. Sitte I bua og prate fotball. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstre beinet? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Skru. Playstation eller Xbox? Playstation. Kaffe eller te? Kaffe. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Hjelpe mennesker som misjonær. Så åker rundt om I verden og hjelper folk med ulike ting. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeine? Høyre. Taco eller pizza? En variant av taco-pizza, kanskje. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Faste. Playstation eller Xbox? Da går vi for Xbox. Kaffe eller te? Kaffe. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Nei, det må bli noe innen fotballen. En oppmann, kanskje. Kunstgress eller naturgress? Hvis det en god gressbane, så det deilig å spille på gress, men ofte så det... Det ikke alt som like standard som framparken, kan du si. Men jeg veldig glad I kunstgress, så jeg må si kunstgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeine? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Skru. Playstation eller Xbox? Xbox. Kaffe eller te? Kaffe. Byferie eller strandferie? Byferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Jobbe med noe som har med trening å gjøre. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeine? Høyre. Taco eller pizza? Pizza. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Faste knotter. Playstation eller Xbox? Playstation. Kaffe eller te? Te. Byferie eller strandferie? Byferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Åpne min egen frisørsalong. Natural grass or artificial grass? 100% natural grass. Ronaldo or Messi? My Portuguese friend Ronaldo. Right or left foot? Right. Taco or pizza? Pizza. English or Spanish football? We go to the Spanish neighbors. Metal studs or regular studs? Regular. PlayStation or Xbox? I don't really do video games, but I guess PlayStation. Coffee or tea? Coffee. City vacation or a beach vacation? Beach. I'm a beach guy. Okay, and how do you picture your life after the football?
I would like to work with construction in the future. Kunstgress eller naturgress? Kunstgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Taco. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Kaffe. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Etter fotballen? Etablere en familie. Jobbe som innkjøpsmann. Ja, det det jeg ser for meg. Kunstgress eller naturgress? Naturgress. Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Høyre eller venstrebeinet? Høyre. Taco eller pizza? Pizza. Engelsk eller spansk fotball? Engelsk. Skru eller faste knotter? Skru. PlayStation eller Xbox? PlayStation. Kaffe eller te? Kaffe, klink. Byferie eller strandferie? Strandferie. Hva ser du for deg I livet etter fotballen? Fortsett utdanningen som rørlegger. Forhåpentligvis blir ferdig før jeg ferdig med fotballen. Så det blir å bosette seg I Stavern, ja. Nytt livet.